Landbruksmøte. Norge trenger en tydelig landbrukspolitikk for fremtiden. Altså en helt annen landbrukspolitikk enn den sittende landbruksministeren fører. Vi trenger et regjeringsskifte. Programmet gir tydelige ambisjoner for et fremtidsrettet landbruk basert på grunnpilarene i den forrige landbruksmeldingen. Den viktigste samfunnsoppgaven til norsk jordbruk er å sikre trygg, variert og god mat. Men jordbruket bidrar også til spredt bosetting og til verdiskaping både i distrikter og i byene, gjennom høsting av naturen og gjennom videreforedling. Skal vi opprettholde jordbruk i hele landet, så er vi avhengig av forutsigbare og tilpassede rammebetingelser. Det må være gode muligheter for å tjene penger på å produsere mat på både små og store og mellomstore bruk. Og vi må være tydelige på våre ambisjoner for å øke matproduksjonen på rene norske ressurser. Det ligger store muligheter for nye arbeidsplasser i næringen når vi knytter teknologi, landbruk og forskningsmiljøer tettere sammen. Men med landbruksministerens sentraliseringspolitikk og ensidige fokus på kostnadseffektivitet, så blir det ambisjonsløst. Skal unge generasjoner satse på jordbruk og skog som sin arbeidsvei, så må det oppleves som en attraktiv arbeidsplass og en fremtidsrettet arbeidsplass. Da må vi opprettholde gode velferdsordninger. Vi må gjøre det enklere å investere i små og mellomstore bruk. Og vi må sette matproduksjonen på dagsorden. Og i tillegg så er det viktig at vi tetter gapet mellom lønnsveksten til bonden og til andre grupper i samfunnet. Programmet det legger opp til en helhetlig plan for økologisk landbruk. Det mener jeg vil være både fremtidsrettet og klokt. Det føres et aktivt skogbruk, hvor flere kommuner har rekordtall på uttak av skog, som både Meddalen og Rennbu. Naturressursene må eies av fellesskapet, slik at det er vi som står ansvarlig for en bærekraftig bruk av naturen. Og selv naturressursene det å fraskrive seg både ansvar og muligheter på vegne av en hel nasjon og generasjonene som kommer etter oss. Takk for oppmerksomheten.